Hei, folkens. Da er det mange som har spurt meg om hvordan jeg klarte å brekke armen. det var kjempedumt. Men jeg er utrolig glad å gå på ski. Og, men det var litt dumt at jeg dro alene, og så var det litt sent på kvelden. Og så tenkte jeg, ja, men det går sikkert bra. Og så kom jeg til en bakke da. Den var liksom ikke så kjempebratt, men det var bare det at det hadde begynt å bli litt mildt allerede, så sporene var sånn ekstra glatte. Og så var det en kjempe skarp sving, og så tenkte jeg, ja, men det går bra, liksom. Så, men akkurat når jeg skulle kjøre ned, og så satt jeg liksom, eller jeg hadde plassert meg selv i sporet da, og så tenkte jeg, å nei, det var kanskje ikke den beste ideen. For jeg fikk jo litt sånn ekstra fart, sånn at, og svingen var litt for skarp, så jeg klarte ikke å holde meg selv i sporet, så den ene foten datt ut av sporet, og så mistet jeg kontrollen, og så bare ser jeg at jeg driver ned med meg grøfta i en ganske stor fart, og bare tenker, nei, vær så snill, Gud, ikke la meg falle, ikke la meg falle. Men så falt det likevel, og jeg bare... Det gikk så fort, jeg husker ikke hvordan jeg falt, men jeg bare skrek og skrek og skrek og skrek, og så var det jo ingen der i skisporet, så jeg tenkte, hellighet, hvordan skal jeg komme opp her ifra? For jeg følte liksom at jeg klarer ikke å, det gjorde så ondt i armen, så jeg klarte ikke å liksom, jeg tenkte, jeg kommer ikke til å komme opp her ifra. Men jeg ba jo til Gud om hjelp, liksom, og så at... Jeg vet ikke, men jeg klarte å, etter det klarte jeg liksom å samle meg såpass at jeg klarte å ta av meg skisko, eller, skien, og klarte å krabbe opp fra grøfta, og så tok jeg skien under armen og gikk opp en sånn bakke, og så var det en sånn litt lang slak nedover bakke, en ekstra liten nedover bakke og en oppover bakke før jeg så skistadion da. Så det jeg gjorde bare at jeg tok... på med skien igjen etter at jeg kom opp, og skatet ned med en, bare hadde sånn, den armen her hengte bare sånn løs, og så hadde jeg den skistaven bare hengende over. Det gjorde dritondt, men det gikk bra, så jeg klarte å komme til bilen igjen. Og, men når jeg kom til bilen og fikk lagt alle tingene i bilen da, så hadde jeg kjørt litt alene. Så da begynte det å gjøre så ondt, og da begynte å gråte, og da tenkte jeg, nei, jeg tror ikke jeg klarer å kjøre hjem alene, så da måtte jeg ringe til hjelp, og så, ja, så fikk jeg hjelp da, og det var veldig bra, så jeg tenkte, ja, men det er best å gå og dra til sykehuset og rønke bare for sikkert skyld. Jeg hadde ikke trodd at jeg hadde brukket den egentlig, jeg tenkte, ja, kanskje jeg forstua den, men det viste da at jeg hadde brukket den, og ja, det er første gangen jeg brekker... et bein i det hele tatt. Jeg har aldri brukket noe hele mitt liv. Og jeg tenker det at jeg vet ikke hvorfor det her skjedde. Det var skikkelig dumt av meg å stå i sporet når jeg visste at det var litt glatt ute, og når jeg visste at det var en sving, sånn en skarp sving. Men tingen var det at tidligere så hadde jeg hadde klart å holde meg i det samme det sporet da, men det var jo selvfølgelig litt annet værforhold. Så nå... har jeg denne fancy dingen på armen, og fått litt autografer på den allerede, så det er jo hyggelig. Men jeg vil bare si det at jeg er utrolig takknemlig for at det gikk såpass bra som det gjorde, for å være helt alene i det sporet, og tenkte jeg kommer aldri komme opp, så jeg tror jo det at jeg fikk jo hjelp av Gud til å liksom komme meg opp. Å komme meg til bilen og klare å ta alle tingene inn i bilen. Jeg fikk jo selvfølgelig også masse adrenalin i kroppen, og det hjelper jo på. Ja, jeg er takknemlig for at det... Og bruddet var heldigvis ikke særlig... Det var veldig rett over, så... ja. Jeg håper jeg kunne vise et bilde, men jeg kan ikke gjøre det akkurat nå da. Så det... Det var den historien der, og jeg er glad for at... jeg fortsatt har høyre handa som jeg kan bruke, og jeg merker det at jeg tror det blir en litt sånn, jeg tror det er bra for meg å oppleve sånne her ting, fordi liksom nå når jeg ikke kan
bruke Hanna. Jeg hadde jo tenkt å komme hjem til jul og tenkt, ja, nå skal jeg ha mulighet til å jobbe og sånt, og tjene masse penger, fordi jeg er jo student nå, så får jeg ikke noe penger, basically. og jeg får heller ingenting fra lånekassen. Jeg har ikke søkt, men jeg er liksom usikker på om jeg får noe uansett. Så jeg hadde jo liksom... Min plan var jo å dra hjem og jobbe for å tjene til livets opphold, men nå når jeg bare har en arm, så vet jeg jo ikke hvordan det blir å gå, så jeg tenker det at jeg må bare... Det med bare det også, men mange andre ting, men det er liksom... Jeg føler det at kanskje Gud vil at jeg bare skal stole på han og oppleve hvordan han blir å hjelpe meg, for han har jo lovd at han skal hjelpe oss det med alt vi trenger, og står jo det, se på fuglene under himmelen, de sår ikke og høster ikke, men den far de har i himmelen gir dem alt det de trenger. Så jeg tenker det at, ja, han har jo lovd oss at han skal gi oss alt det vi trenger, også økonomisk, så jeg må bare stole på det. Og i dag skal jeg dra hjem til Nord-Norge, så bare det å komme seg til flyplassen, komme seg på flyet, alt sånt der, Det blir jo ting som man må bare stole på at det går bra, når man ikke klarer seg helt selv. Så, jeg vet ikke. Jeg tror det at det skjer av og til veldig dårlige ting i verden, men jeg tror at som kristen og som Guds barn, så tror jeg ikke det at Gud tillater at ting skjer uten en grunn, liksom. Så jeg tror at han bruker av og til dårlige ting, ikke det at han har lyst at det skal skje, men jeg tror at han bruker av og til dårlige ting som skjer for å liksom lære oss viktige ting, kanskje det at kanskje jeg trenger å stole på han mer, og det vet jeg også at jeg trenger å lære meg, så det var bare det fra i dag, så da ønsker jeg dere en fin dag videre, og vær takknemlig for at du har begge hendene i behold, hvis du har det. Og ja, prøv heller å tenke på det positive som har skjedd med deg i løpet av dagen, og tenk positivt, for det er det som er det viktigste. Så snakkes vi.